Kjære alle sammen. Det er alltid spennende når et nytt program skal slippes. Et forventningsfullt publikum har ventet i spenning på å få vite hva våren bringer. I en lang periode der mange aktiviteter er blitt avlyst på grunn av koronapandemien, er det viktig å ha noe å glede seg til og se frem til. Tor Åge Bringsværd sa en gang at kunst og kultur er hjertets sunne galskap. Og vi trenger litt galskap. Ikke minst trenger vi galskap nå, når verden står på hodet. Kultur og opplevelser gir sjela påfyll, og samtidig er det et fristed. Det gir oss noe annet å tenke på for en stund, og akkurat det tror jeg er viktig. Jeg vet at mange av byens voksne setter stor pris på at vi klarer å gjennomføre mange arrangement, til tross for at det har vært krevende i denne tida. Den kulturelle spaserstokken har vært et nasjonalt tilbud siden 2007, men i Trondheim begynte vi allerede i 2002. Den gangen var det et spleiselag mellom kulturetat og helse- og omsorgsetat. Tanken var å skreddersy gode tilbud for godt voksne trondhjemmere. Det synes jeg vi har klart, og det har vært en formidabel utvikling. Hvert år lages det mer enn 200 arrangement for seniorer i Trondheim. Og det er et bredt og variert tilbud med noe for enhver smak. Det ligger mye planlegging og arbeid bak et programslipp. Og utfordringene er ikke mindre nå, når det må tas hensyn til en pandemi og alle de begrensningene den gir. Kulturen har vært sterkt skadelidende dette året. Både artister og alle som jobber med dem har hatt det vanskelig. Motbakkene har vært brattere enn kanskje noen av oss kunne forestille oss på forhånd, men vi skal komme oss opp på toppen igjen, sammen. Og nettopp derfor så er det flott at vårprogrammet får oss til å se fremover, glede oss til det som kommer. Folk trenger kultur og gode opplevelser. Livet blir fattigere uten. Og jeg vil takke alle som har vært med å jobbe frem programmet, og ønske lykke til med alt som skal skje fremover. Til slutt har jeg fått æren av å introdusere vårens katalog. Hold dere fast alle sammen, her kommer det en presentasjon. Da ønsker jeg velkommen til Den kulturelle spaserstokken våren 2021. På vårens program finner vi konserter, foredrag, omvisninger, allsang, forfattermøter, god mat og drikke, gamle og nye steder å oppdage, og ikke minst det å møtes og oppleve noe sammen. Vårens hovedfokus vil være humor, historier fra levd liv som humorist og skuespiller, humoristiske og informative foredrag, absurd teater, humoristisk skråblikk på kongehistorien, muntre herrer, og et eget humorshow i Trondheim Spektrum med Else Kåss Furuseth og lokale komikere. Katalogen er som alltid variert og byr på noe for enhver smak. Her kommer noen av vårens høydepunkter. I januar. Fra Shakespeare til Knausgård. 66 klassikere du naturligvis har lest. I løpet av 45 minutter gir forfatter og litteraturforsker Janne Stigen Drangsholt og illustratør Therese Eide en muntlig og illustrert versjon av litteraturens utvikling. Drangsholt forteller, og illustrasjoner tegnes foran publikum underveis. I mars, en tur gjennom Trondheim med Børge Pedersen, Skjalg Groen og Katrine Rømmen. Trespannet har samarbeidet lenge, og nå kommer de med en turné spesielt for Den kulturelle spaserstokken. Her tolkes sanger og viser som har sitt utspring fra Trondheim, godt akkompagnert med anekdoter og historier. I april, turné med Ottar Bighen og minner fra landhandelen. Gjennom et rikt artistliv har Ottar Bighen Johansen vært på veien i musikkens navn. Sammen med sin faste musikalske makker Anders Sinnes kommer han for å dele slagere fra det populære TV-programmet Landhandelen. I juni, en time med Rabarbra-teatret og Tjekov. Det som har blitt en folkekjær teatergruppe med egen sans for humor, presenterer her en time full av humor og satire, med to av Tjekovs klassiske komedier. Stykkene Tobakkens uheldige skadevirkninger og Frieriet fremføres slik de burde, med en brodd, men også med varme.
I tillegg vil vårens katalog som alltid by på nærmiljøarrangement med både kjente og ukjente fjes. Vi skal også besøke flere av byens ærverdige lysthus og hager og få komme inn i byens forfatterstue. En hemmelig hage venter også. Krigshistorie og krigsveteraner har også sin plass i katalogen. Dagstur til Åsen med temaet Tirpitz, en hedring av krigsseilerne og fokus på Norges krigsveteraner er å finne sammen med aktuelle filmer. Med mat og vinkurs, smaking av både kaffe og øl, blir det mulighet å fordype seg i smakens verden. Alt blir å finne som egne arrangement i Hornemannsgården. Utstillinger, kinoopplevelser, konsert med chilensk visesang, forestillinger på teatret, egne klassiske stunder med Trondheim Symfoniorkester og Luftforsvarets musikkorps, debatter og samtaler om aktuelle tema. Alt dette og mye mer finner du i vårens program. Sett deg i godstolen, bla i katalogen og finn dine favoritter. Kanskje er det ikke lov til å klemme. Men det er lov til å synge. Og det er lov til å spille. Det er lov til å prate skit. Og det er lov til å ha det artig. Om vi ikke kan gi hverandre en klem, så må vi ikke glemme at livet kommer til å bli bra igjen. Vi ses i 2021. Vi ses i 2021. Hei. Heilage natt, alt har stevn og mørker tatt, trufast vakar deg, hei. Var sant våkar deg barnet til ro. Jorda tar himmel i fang. Stille natt, heilage natt, barnet er vår største skott. Ja.